Velkommen til startprogram for leverandører. Vi skal holde på her et par timer. Agendaen vi skal gjennom, det handler om... Vi var gjennom første bolken før lunsj. Nå skal vi snakke litt om hva er en innovativ anskaffelse. Hvordan komme i posisjon? Hvordan gjennomføres en innovativ anskaffelse? Hva er deres rolle der? Så skal vi snakke litt om det nye som handler om felles anskaffelser. Litt om utvikling og virkemidler. Og ikke minst til slutt, hvordan komme i posisjon innenfor innovative anskaffelser og noen nyttige tips helt til slutt. Så da skal jeg prate i cirka 3 kvarter, og så tar vi en liten gruppeoppgave med en pause, og så nye 40 minutter etterpå. Så tenker jeg det er bare å stille spørsmål. Fyr løs. Jo mer dialog, jo bedre er det. Så da begynner vi først med hva er en innovativ anskaffelse, og som vi var inne på før lunsj, når staten, kommune og fylkeskommune skal handle og bruke offentlig innkjøpsmakten, så er det jo nettopp en grunn. Det handler om å bruke innovative anskaffelser til å tette gapet mellom den ønskede situasjonen i fremtiden for en kommune og dagens situasjon. Det er jo det innovative anskaffelser handler om. Og innovative anskaffelser høres så vanskelig ut. Men kjære leverandører, dette er ikke så vanskelig. Og jeg skal bruke litt tid nå på forklare egentlig hvor enkelt det er. For det handler i første omgang for en offentlig innkjøper å beskrive oppgaven som skal løses. Så jobber de med å beskrive behovet sitt. Og så kommer det punktet som er utrolig viktig for dere, som vi skal bruke mesteparten av første delen på, denne dialogen før anskaffelsen lyses ut. Og så, når en offentlig innkjøper har gjennomført denne dialogen, så lyser det ut en offentlig anbudskonkurranse, der dere da forhåpentligvis kan levere et tilbud og vinne. Så finnes det litt ulike varianter i forhold til hvordan du rigger anbudene, i forhold til om du skal utvikle noe nytt, eller om du skal kjøpe det nyeste på markedet. Det skal vi også si litt om etterpå. Innovasjon må begynne litt med disse begrepene. KS har en definisjon på innovasjon som jeg er veldig glad i, og som jeg velger å bruke i dag. Det er noe de kaller for N i tredje. Det betyr at det må være både nytt, det må være nyttig, og så må det være nyttiggjort. Altså det må være tatt i bruk hos den offentlige virksomheten, før vi kan kalle det for en innovasjon. Så det er N i tredje. Det var dagens skryt til KS, som vi er så glad i. Og så kommer vi til denne da. Ulike typer innovasjon. For det er klart, jeg tror det er viktig å tenke på at innovativ anskaffelse handler om hverdagsinnovasjonene, de små stegvise forbedringene. Det som faktisk er nytt for type Kristiansand kommune. Og det er klart at Kristiansand kommune anskaffer velferdsteknologi, så kan det være gjerne et kjent teknologi fra en leverandør som tas inn i en kommune og tas i bruk på en ny måte. Det skaper tjenesteinnovasjon i Kristiansand, og du får bedre produkt for brukeren. Det vil være nytt for virksomheten. Når Bane NOR, gamle jernbaneverket, tar i bruk droneteknologi for å overvåke skinnegangen, for å hindre ras, altså for bedre kontroll på fremtidig ras, men også finne rasene raskere, så handler det om å ta i bruk kjent teknologi, altså droneteknologi, inn på et nytt område, altså inn i samferdselssektoren. Så det vil være nytt på området. Når Oslo kommune anskaffer oljeserviceteknologi, som gjør at du kan grave, altså du kan bore i Oslo-gatene for å bytte ut vannledningene uten å grave gata, går ned i boligblokka, bore deg vertikalt under gata og bytter ut vannledningen, da er det banebrytende verdensteknologi som er helt nytt for verden. Og for så vidt disse førerløse brøytebilene som vi snakket om før lunsj med Avinor er også et eksempel på det. Men ha med dere det at når vi snakker om innovativ anskaffelse, så er det alt dette. Det er ikke bare de svære, radikale verdensinnovasjonene, men det er også de små stegvise forbedringene. Jeg nevnte et eksempel med Fosnes kommune før lunsj. Et eksempel som er litt i samme gata er Asker kommune, som
ville ha en energismart svømmehall. Og når vi ser hvordan de gjennomførte dette her, de vurderte først behovet sitt, de hadde tett dialog med dere leverandører, de inviterte til dialogkonferanse, de inviterte til en-til-en-møter. De hadde faktisk 50 en-til-en-møter. Det er Norgesrekorden faktisk. 50 en-til-en-samtaler med dere leverandører. Og så gjennomførte de en innovativ anskaffelse. Og det var et selskap som heter Guard Automation som vant den utviklingskontrakten. Og når vi ser på resultatet her, så ser vi at de sparte 34 millioner på levetidskostnadene knyttet til dette med teknologiinvesteringene. De sparer 55% energibesparelser, og ikke minst en CO2-reduksjon på 27% på byggematerialene. Så dette er en spennende, grønn, innovativ anskaffelse. Og Asker kommune har vunnet priser for dette bygget her. Så skal vi dykke litt ned i det vi kaller for mytene rundt innovative anskaffelser. Og så kan jeg jo røpe det at ja, kanskje det er litt sant i disse mytene også. Det er ikke bare myter. For det vi hører når vi er rundt om, det er det at regelverket, altså lov om offentlige anskaffelser og forskriften, det hindrer utvikling og innovasjon. Det er strenge og kompliserte krav som skremmer dere leverandører. Kostnader hindrer deltakelse, spesielt i mindre. Vi vet det at i et offentlig anbud så er den såkalte transaksjonskostnaden, altså hvor stor andel av den totale kontraktverdien brukes av dere leverandører og det offentlige på å få i stand kontrakten. Er det noen som har lyst til å tippe hvor høyt det er? Eller hvor lavt? Altså i prosent av totalen? 10%? Ja, ikke fullt så høyt, men det er 4,1%. 4,1%. Og så vet vi at... Hæ? Ja, på, altså i kontrakt, altså bare for på plass kontrakten. Altså til kontrakten er signet. Og så vet vi det at av de 4,1% så er det 75% av den kostnaden som dere leverandører tar. Og 25% på den offentlige. Så det er klart det koster både tid og krefter å levere et offentlig anbud. Spesielt første gangen, men så blir det forhåpentligvis enklere og enklere etter hvert. Og så vet vi det at de mindre også selvfølgelig, de er mer sårbare, og det kommer jeg tilbake til på neste foil. Og så hører vi ofte at det er kun de største leverandørene som vinner i konkurransen. Og der er nok bildet mer variert, og det kommer jeg litt tilbake til senere. Og så at de offentlige er lite interessert i små leverandører, det vil jeg si at det stemmer ikke. Det er mer og mer fokus på hvordan få med de små og mellomstore bedriftene og gründer og startup inn i innovative anskaffelser. Men det handler om at de offentlige innkjøperne bruker hele verktøykassa. Innlegget før lunsj var innom dette med å tilrettelegge tildelingskriteriene og kravspesifikasjonen for de små. Altså blant annet med å ikke be om god soliditet fra de tre siste år. Det å faktisk tørre å si at CV-en holder. CV-en til de som skal jobbe med dette. Så det finnes mye verktøy for det offentlige. Og da skal jeg prøve å avlive noe av dette her, og det er faktisk sånn at det er tolkningen av regelverket som hindrer utvikling og innovasjon. Det finnes et stort handlingsrom for de offentlige innkjøperne til å tilrettelegge for innovasjon. Men det handler om kunnskap hos de også, for hvordan de skal gjøre dette trygt og godt. Og på den andre parallellsesjonen så lærer de offentlige innkjøperne mer om hvordan de skal bruke verktøykassa for å treffe dere på best mulig måte for å få til innovasjon. Og det er ikke sånn at det er så komplisert som mange tror. Det skal vi snakke litt mer om nå etterpå. Men det er klart at disse kostnadene er krevende. Spesielt mindre bedrifter. Vi vet at hver femte bedrift i Norge har mellom 1-4 ansatte. Og det er klart at det er jo de små og mellomstore som er de mest innovative. Det er jo de gjerne som har startet med helt nye ideer og vokser. Det er klart det er 25% av markedet, og hvis ikke vi får med de 25% inn i innovative anskaffelser, så mister vi en stor del av de innovative ideene. Så ikke minst, hele poenget med offentlige anskaffelser er å få til konkurranse, og da trenger vi flest mulig som deltar. Her er et eksempel, som jeg nevnte så vidt i stad, med Bane NOR.
Og det et interessant eksempel der Jernbaneverket den gangen, som nå blitt Bane NOR, ville utfordre markedet i forhold til overvåking av skinnegang. Og da vi begynte å jobbe med dette her, så gjennomførte de en god behovskartlegging. De hadde dialog med markedet. Og så gjennomførte de en konkurranse. Og den gangen så var det, altså dronemarkedet var litt sånn cowboy. Det var sånn enkeltmannsforetak som føyk rundt og fløy med droner. Jeg husker sikkert det var noen ulykker i alpinbakken med han Marcel Hirscher holdt på å få en drone i hodet på et alpinrenn blant annet. Så det var mye enkeltmannpersoner som føyk rundt og jobbet i dette markedet her. Så det var viktig for Bane NOR å gjennomføre en konkurranse der de fikk på plass et marked rett og slett for dette. Og dette ble spennende innovasjoner, så det var et selskap som heter Nordic Unmanned sammen med Total Trafikkhjelp og Iris Group Nordic som vant fram her og fikk rammeavtaler med Bane NOR. Og de har tatt viktige posisjoner i dette markedet her. Og ikke minst så ser vi at Bane NOR begynner nå å få de rykker ut raskere til ras. Altså de identifiserer eksisterende ras mye raskere, så de får åpnet jernbanen før. Altså det blir bedre punktlighet på jernbanen. Og ikke minst så klarer de å inspisere potensielle ras raskere. Så de kan forebygge på en helt annen måte. Så skal jeg over på en våg som handler mer om hvordan dere skal komme i posisjon. Og da er det sånn denne handlekurva da, den er fremdeles på 500 milliarder. Stat, fylkeskommune, kommune handler for det hvert år. Og det er en del plasser dere kan lete etter konkurranser. Den aller viktigste plassen er jo Doffin, som er portalen for offentlig anskaffelse i Norge. Der må alle offentlige innkjøpere legge ut sine offentlige anbud når de kommer. Og det gjelder alle offentlige anbud som er over 1,3 millioner. Og så er det mange som legger dette ut på stat og kommunes hjemmesider. Noen driver fremdeles og lyser det ut i avisene. Og før så hadde vi noe som heter Norsk Kunngjøringsblad. Noen som har hørt om det? Norsk Lysningsblad var det. Stemmer det. Det har ikke jeg sett i noen gang, må jeg ærlig drømme. Jeg vet ikke om det finnes enda, men det er i hvert fall mulig å kunne se i tidsskrifter og aviser etter utlysninger. Og så har vi direkte henvendelser. Det skal jeg bruke litt tid på, og sammen med dette med salgsarbeid. For det er klart, etter at vi fikk den nasjonale terskelverdien på 1,3 millioner, det var en endring for et par år siden, der den såkalte terskelverdien gikk fra 500 000 til 1,3 millioner. Det betyr at de anskaffelsene som er under 1,3 millioner, de legges nødvendigvis ikke ut på Doffin. Det betyr at dere får aldri høre om de. Det skal vi reflektere litt rundt nå. For det er sånn at fremdeles så skal en offentlig innkjøper, selv når det er over 100 000, følge de grunnleggende prinsippene. Det betyr at de skal kjøre en viss type konkurranse. Uansett, de skal bruke dette forholdsmessighetsprinsippet, så det betyr at sett i lyset av hvor stor kontrakten er, så skal de gjøre de grepene som trengs. Altså skal du kjøpe møbler for 150, så krever det kanskje litt mindre enn du skal kjøpe møbler for 650. Likebehandling handler om at du skal behandle alle likt. Gir du informasjon til en leverandør, så skal du legge ut informasjon sånn at andre leverandører også får samme informasjon. Forutberegnelighet, det betyr at dere skal vite hvordan avgjøres denne konkurransen. Hvilke kriterier brukes når de skal velge hvem som vinner. Reft etter før lunsj, altså pris versus kvalitet. Dere skal være trygge på hva som gjelder. Og dette med etterprøvbarhet, at dere faktisk har mulighet til å kunne spørre om informasjon i etterkant og få innsyn blant annet i hvordan dette er gjort. Og så reflekterer vi litt rundt terskelverdiene. For det er sånn at er det under 1,3 millioner, så anbefaler vi fremdeles å lyse dette ut på Doffin. Og det gjør mange såkalt frivillig kunngjøring. For vi mener at skal vi få til en innovativ anskaffelse, så
må flest mulig vite om dette. Og flest mulig få lov å komme til ballet. Så det er liksom det, så har vi dere det, at det er vår anbefaling. Fremdeles ut på Doffin, så skulle vi ønske at vi hadde noe som heter Lille Doffin, som er såkalt en litt enklere portal for å kunne legge ut den type frivillige kunngjøringer. Men så er det sånn at dere har en viktig jobb å gjøre selv. Når det gjelder rett og slett å komme på handlelista til de offentlige aktørene som er relevante for dere. Så det betyr at dere, hvis dere har en 2-3-4 offentlige virksomheter som dere tenker at disse vil vi gjerne, altså de må vite om oss, så er det fullt mulig å sende en mail og si det at hør her, vi er denne bedriften og vi driver med dette og sånn, og når dere skal ut med type anbud på dette, så vil vi få en mail. For det som skjer i praksis, hvis det er et anbud på 300 000 eller 900 000, det er at de gjerne, hvis ikke de kjører en frivillig kundgjøring, så sender de gjerne til 3, 4 eller 5 leverandører som de vet om. Og da er det veldig smart at de vet om dere. Her har det vært mye diskusjoner rundt denne terskelverdien, for det skal jo forenkle. Bakgrunnen for det er å forenkle det for offentlige innkjøpere, sånn at du kan gjøre det på en, du kan kjøre konkurransen på en litt enklere måte under terskelverdi. Du skal fremdeles kjøre konkurranse, men du gjør det på en litt enklere måte. Men bakdelen er jo det at færre kommer til bordet. Færre får lov å være med å konkurrere. Og da har dere en viktig salgsjobb å gjøre. Og det kommer vi tilbake til litt senere. Et annet spørsmål vi får en del av er dette med samarbeid i anbudskonkurranser. Og da har vi laget et lite kart som jeg skal gå gjennom her nå etterpå, så er det litt sånn dårlig farger, men altså, vil samarbeidet komme kundene til gode? Et spørsmål dere må stille dere. Er det samme type virksomhet? Og har dere kapasitet til å levere alene, eller kan dere utvide kapasiteten for å levere alene? Og hvis det er sånn at hvis dere vurderer et samarbeid med en konkurrent, og dere er samme type virksomhet, og dere kan levere tilbud alene, da er det faktisk ulovlig å samarbeide. Hvis svaret er at dere ikke er samme type virksomhet, hvis dere utfyller hverandre, husk på det, det aller meste av innovasjon skjer i samarbeid mellom bedrifter. Og det er jo det vi ser at mange av de spennende innovasjonene vi har jobbet med, det er faktisk samarbeid mellom, ikke konkurrenter, men samarbeidsaktører for å utfylle hverandre. Og er det forskjellig type virksomhet, så er dette helt uproblematisk. Men, vær litt obs på den, at hvis det er samme type virksomhet, og dere kan levere tilbud alene, da er det lovlig. Og samme hvis dere lett kan utvide kapasiteten hos den dere samarbeider med, så er det også ulovlig. Så dette er et allerede kart å bruke for å prøve å illustrere dette på en enkel måte. Poenget er at det er fullt mulig å samarbeide. Og skal du få til innovasjon, så må du det. Men poenget også med offentlig anskaffelse, hele grunnprinsippet er at du skal ha konkurranse. Og det er klart vi har hatt noen eksempler innenfor type IT, innenfor bygg og så videre, der det har vært prissamarbeid. Og i det private markedet, der skjer jo dette hele tiden, men der har vi konkurranseloven da, som skal regulere dette her. Men det er klart dette er jo konkurranseloven opp mot anskaffelseloven, så det er ikke noen fasit, så blir det vurderinger hele veien, og her må dere holde på å si gjøre egne refleksjoner. Og så lenge dere mener at ikke det svekker konkurransen, og at dere holder på å si går inn i monopol, oligopol og så videre, så er dette fullt mulig, og vi oppfordrer til samarbeid. Det kommer jeg litt tilbake til. Det er jo hele grunnprinsippene bak disse dialogmøtene som vi skal snakke en del om etterpå. Speed dating, workshops, der dere faktisk skal finne samarbeidsaktører for å kunne levere sammen. Men det er greit å ha med seg dette, for dette er ofte spørsmål som kommer opp. Og så vær litt obs på dette. Ok, noen tips fra denne bolken her. Les konkurransegrunnlaget nøye. Og nå var du levert i ditt første offentlige anbud denne uken. Og det er klart, da er det ekstremt viktig å lese dette nøye. Få med deg alle detaljene. Still spørsmål til den som er kontaktperson hos oppdragsgiver.
hvis det er noe som er uklart. Og da er det sånn at de samler inn alle spørsmål og svarer på dem, og da vil jo alle andre også, leverandører, få lov å se de spørsmålene. Det går på dette med likebehandling, ikke sant? Og så oppdaterer dere litt på hvilken løsning finnes i dag. Hvilken løsning har sykehuset? Det har du sikkert full kontroll på, og sikkert frustrert på det av og til. Men det er klart det er noe med når dere skal inn i et marked, vite hva finnes. Hvilke leverandører er på dette markedet i dag? Og hvem har kontrakten, og hvem er de? Få gjerne en tredjepart. Gjerne en, hold på å si, venninne eller kamerat, eller en konsulent for den saks skyld, til å kontrollere tilbudet. Lese igjennom det en gang, eller det kan være en kollega. Få noen nye øyne til å bare gå igjennom og sjekke at alt er med. Og så slurves det fremdeles med dette å levere i tide, og ikke minst signere. Og dette bør jo være elementært, men det er klart, hvis det ikke leveres i tide eller er undertegnet, så ser ikke den offentlige på det engang. Da går det rett i søpla. For da er det ikke et gyldig anbudsdokument. Det har skjedd veldig mye bra i forhold til forenkling de siste årene, blant annet elektronisk signatur, som du sier, og ikke minst dette at i stedet for at alle skal legge med alt av kravspesifikasjonsdokumentasjon, så er det sånn at du signer på at du har alt i orden, og så blir det kontrollert den dagen du vinner. Så det er en sånn dreining til det positive og forenkling. Og så kommer vi til et punkt som heter delta aktivt i dialogaktiviteter. Det skal vi bruke en del tid på nå etterpå. Og så et viktig punkt der vi ser en veldig dreining de siste årene, at nå handler det mer om at det offentlige gjerne vil ha en rådgiver-samarbeidspartner. Altså i stedet for å ha et sånt der innkjøp- og leverandørforhold, så ønsker de å ha en relasjon og kunne utvikle ting sammen. Innlegget før lunsj, blant annet. Hørte dere at det handlet litt om det? Og der ser vi en dreining, og det skal vi også snakke litt mer om, at dere må fremstå som den aktøren som kan hjelpe det offentlige med å få en bedre tjeneste eller et bedre produkt. Og det er en litt annen tilnærming for dere leverandører enn sånn det har vært tradisjonelt. Så da går vi litt videre på hvordan en innovativ anskaffelse gjennomføres og hva som er leverandørenes rolle. Når vi er ute og jobber med dette hver dag, så gir vi råd til ledelsen. Vi hjelper og bistår i prosjekter, og ikke minst vi formidler det vi driver med. Og dette dialogbegrepet, det skal vi nå dele i to. Og da begynner jeg med den nederste, som handler om den dialogen som skjer underveis i konkurransen. Og det skal vi parkere. Det skal vi ikke bruke noe mer tid på i dag. Ok, så alt det som skjer av dialog underveis i forhandlinger, i en konkurransepreget dialog, all den dialogen som skjer i anbudskonkurransen, den er viktig, men den er mye mer begrenset. Altså handlingsrommet er mer begrenset. Det handler om uklarhet, avvik og ikke minst forhandlingene. Ok, så det er to begreper når det gjelder dialog. Det er dialog i konkurransen, det skal vi ikke snakke noe mer om i dag. Men derimot det vi skal snakke mye om nå er den dialogen som skjer før konkurransen. Før i det hele tatt de begynner å skrive på anbudspapirene. Og i den konkurransen, i den dialogen før konkurransen, så handler det om at det offentlige gir informasjon om planer og behov. De gir gode råd og viktige innspill som kan åpne opp for nye løsninger til oppdragsgiveren. Og ikke minst, de gjør dette for å lage et bedre konkurransegrunnlag som treffer dere bedre. Det er jo det de vil. De vil ha god dialog med dere, sånn at de kan rigge en konkurranse, sånn at dere vinner. Sånn at de får de beste løsningene. Det er den ideelle verden. Og hva handler den dialogen i tidlig fase om? Jo, den handler om, finnes det løsninger der ute på markedet, eller må vi utvikle noe nytt? Er det interessant for leverandørene? Og ikke minst, hvordan kan vi integrere dette her mot våre tjenester? Dette er vanlige spørsmål som det offentlige ønsker svar på gjennom den dialogen. Og hele poenget med en sånn leverandørdialog, det er jo da at gjerne det offentlige står der og presenterer sine utfordringer, sine behov. Og så får de innspill fra dere da på mulige løsninger.
Og da får de bedre informasjon om hva som påvirker konkurransen, og ikke minst så kan de bruke det til å skrive et konkurransegrunnlag. For husk at de må gjøre en jobb på hjemmebane. De må sitte der på kontoret og skrive anbudspapirene. Og uten å vite hva dere kan levere, så har ikke de sjans. Da må de sitte og synse. Så det er hele poenget, å få et konkurransegrunnlag som åpner for mulighetene, slik at de kan få tak i de nyeste produktene. Sunn fornuft. Og dialog er det motsatte av monolog. En dialog er ofte en løpende meningsutveksling for å skape forståelse og utjevne motsetninger. Og det er fullt lovlig å ha dialog med markedet, så lenge du behandler leverandørene likt, unngår å gi urimelig konkurransefordel og ikke røper forretningshemmeligheter. Så det var litt fra det offentlige, men hva betyr det for dere da, dette med tidlig dialog? Jo, det er en helt ny måte å være i kontakt med markedet på. Dette er ganske nytt fremdeles, selv om det begynner å bli mer og mer vanlig. Er det mange av dere som har vært på en tidlig dialog? Ja, noen. Det begynner å bli mer og mer vanlig. Men det åpner opp faktisk produktutvikling hos dere, nye markedsmuligheter. Det er nye møteplasser, og ikke minst, vi vet at det øker muligheten deres for å vinne. Når de inviteres i dialog, de som møter opp, de har en større sjanse for å vinne. Så kommer jeg litt tilbake til at det er ikke nødvendigvis, altså for å si sånn, du må ikke være med på dialogen for å kunne levere anbud senere, men du øker muligheten for å skrive et bedre tilbud som vinner fram. Fordi at du har en bedre forståelse av behovet. Ok, og så har vi litt ulike typer dialog. Og dette er i endring hele veien. Det klassiske som har vært i mange, mange år er såkalt dialogkonferanser eller dialogmøter. Og da handler det om at det inviteres, det offentlige står på scenen, presenterer sine utfordringer og behov, og så kommer det gjerne litt om de tekniske kravene og så videre, og så kanskje det er noen spørsmål i plenum, og så reiser dere hjem. Det er den klassiske, men den er litt sånn 2012. Det mer vanlige nå er selvfølgelig at vi har skriftlig innspill i etterkant, at du får lov å sende inn 4-5 sider med svar på behovet, sett fra din leverandørs side. Så inviteres det mer og mer nå til såkalt 1-til-1-møte, der dere får lov å sitte sammen med oppdragsgiveren, halvtime, time, og presentere hvordan dere kan dekke behovet. Konkurransegrunnlag på høring begynner å bli mer og mer vanlig, at de faktisk sender det ut til dere som har deltatt, og så ber om innspill på selve konkurransegrunnlaget. Og der var det NAV, som alle dere kjenner, som er... De får selvfølgelig av og til litt kjeft rundt ting og tang, men vi skryter felt av dem når det gjelder dette med konkurransegrunnlag på høring. De har vært banebrytende der, og har fått på en måte med seg det offentlige Norge i den tenkningen. Så det er spennende. Det siste der, dette med workshop, det er det nye. Og da er det mer, da er vi inne på den der at dere skal være en samarbeidspartner, og at de ønsker å bygge en relasjon med dere for å utvikle nye ting. Så ser vi det at det inviteres mer og mer til, holdt på å si, gule lapper og tusjer, der dere får lov å sitte i grupper på bord sammen med det offentlige, diskutere rundt problemstillinger. Kanskje dere blir invitert på en ny workshop. Så det er en ny dreining, men som også krever mer av dere. Når det gjelder det å bli invitert til dette, så er det sånn at alt det som skal skje rundt tidlig dialog, der anbefaler vi, og det følges stort sett, at det legges en såkalt veiledende kunngjøring på Doffin. Så igjen, så er det Doffin som gjelder. Og da er det sånn at da legger det offentlig ut, de lager gjerne en enkel invitasjon, og så legger det ut på Doffin som en veiledende kunngjøring. Så igjen, følg med på Doffin. All tidlig dialog, hvis i hvert fall når vi anbefaler de, så legges det ut der. Men det står ikke noe i JUS eller noe sted det, så det er klart om, og vi må bare stole på at de gjør det. Men ellers er det igjen da hjemmesider. Gjerne så sendes dette ut via lands bransjeforeninger og klynger. Og vi har en blogg som heter innovativanskaps.no, der vi har en kalender med masse aktiviteter.
Så det gjelder å følge med og kikke, men det er igjen Doffin da, som er hovedkilden til dette. Når det gjelder hvordan delta i dialogaktiviteter, så har vi disse dialogkonferansene som vi var inne på. Disse skiller seg litt, ikke sant? Dialogkonferanser er litt sånn store plenumsmøter. Det handler om å lytte til behovene og stille spørsmål. Gi tilbakemeldinger. Vær aktiv i pausene, snakk med andre leverandører, og ikke minst bygge konstruktive allianser. Som jeg nevnte, så vet vi det at de som, altså mange av de mest spennende innovasjonene, de handler om aktører som samarbeider og leverer tilbud sammen. I disse NTN-møtene, der dere får være på tomannshånd med det offentlige, så handler det om å presentere ideer og løsninger. Dere får lov å presentere det, og så kan dere også gi innspill. Og dere kan avstemme hva som ligger i den kommende utlysningen. Og så et viktig punkt, dette med ikke bruk det som en salgsmøte. Altså vi sier det at ta på dere ørene og så lytt virkelig på behovet. Det er den nye måten å tenke på. Ikke hold på å si kom med brosjyrene som dere lagde i fjor, men hør på behovet. Og ikke være redd for å foreslå andre eller nye løsninger som ikke de har tenkt på. Tør det. Tør å utfordre tilbake. Dette er eksempel på en klassisk agenda for en sånn dialogkonferanse. Begynner alltid med litt god kaffe. God svart kaffe. Og gjerne en innledning med en direktør eller rådmann som sier noen Pauli-ord i starten. Og litt om innovative anskaffelser bruker vi ha hvis vi er med. Litt om behov og utfordringene, som er da selvfølgelig det dere er kommet for å høre. Pause med litt mingling. Dette var velferdsteknologi, så her var det litt om da IT-begrensningene på en måte, altså IT-systemene som dette skal inn i. Og så god tid til spørsmål og diskusjon. Dette er en klassisk agenda for en såkalt dialogkonferanse. Og et annet eksempel som brukte dette var undervisningsbygg, ventilasjon i skolebygg. Og det de gjorde her var at de vurderte behovet sitt. Det var et dårlig inneklima, de trengte ny ventilasjon. Og så var det ikke minst dette med at det kostet mye penger å busse elevene til erstatningsskole. Så dette ønsket de å gjøre noe med. Så de inviterte markedet til dialog, gjennomførte dialogkonferanse, en-til-en-møter og lyste ut en innovasjonskonkurranse. Og der var det to ideer som vant fram, Caverion og Systemair, som begge utviklet en ny løsning. Og det geniale med det var det at de ventilasjonsanleggene kan også byttes på Oslo-skolene uten at elevene må bytte skole. Det er genialt. Både i forhold til klima, som dere ser på miljøbesparelsene, men ikke minst bare på den Trosterud skole som dette, så sparte de 12 millioner på den løsningen. I de klassiske totalentreprisene så har du gjerne låst alt den dagen anbudet går ut, som ble skolen. Men så har du disse samspillsentreprisene da, som begynner å bli mer og mer vanlige, der både entreprenører og underleverandører, samme arkitekter og rådgivere sitter sammen helt fra starten og jobber igjennom prosjektet med felles målpris gjerne. Og da har du andre muligheter underveis i byggeprosjektet til å optimalisere løsninger. Så det er et forenklet svar. Men samtidig så handler det om, vi var litt inne på det før lunsj, dette med å ha, altså vi ser en endring i kontraktstyper også, der du kan skape mer innovasjon og utvikling etter at du har vunnet. At du blir en mer utviklingspartner, og du kan ha rammeavtaler og levere innovasjon løpende. Der er det en endring. Jeg vil si at når det gjelder, hvis først den offentlige oppdragsgiveren har invitert til dialog og invitert til ball. Jeg er klar, hvis ikke de har gjort det, så kan du jo selvfølgelig, så kan det, hvis du da utfordrer feil, så kan det være at du, altså det skal jo ikke ha noe å si i forhold til likebehandling etterpå, men det er klart, det gjelder jo alt som alltid å finne timingen, og vi kommer litt tilbake til dette med relasjonskompetansen da, som er viktig, og så finne liksom timingen på når passer det å gi et sånt type innspill, og til hvem og når, og litt sånt. Så det handler om timing, tenker jeg. Men i alle fall der det er invitert til dialog, der de har invitert til ballen, så tenker jeg da det er helt perfekt å gi de utfordringene til en kommune. Ok, litt rundt dette med
spørsmål som vi ofte får. Dialogkonferansen, det å gi skriftlig innspill og NTN-møte, det ikke en del av konkurransen etterpå. Og det viktig å ha med seg. Det ikke sånn at dere må være med på dette. Men som jeg sa, det en stor fordel å være med. For dere har en bedre forståelse av behovet. Så det et ønske om dialog, men ikke et krav. Og ikke minst så ønsker de ofte innspill på muligheter og tilnærmingsmåter, og ikke de ferdige løsningene. Men det sånn generelt. Det klart at dette vil variere fra bransje til bransje. Og så kommer det punktet som vi var litt inne på. Det sånn at dette her distribueres ikke videre til andre leverandører. Dette er forretningshemmeligheter og skal behandles deretter. Og det bringer meg over i en liten refleksjonsoppgave som vi skal bruke 10 minutter på nå, før en liten beinstrekk. Så da kan dere sette dere sammen 2, 2, 3 og 3. 2, 2 eller 3 og 3. Og det første dere skal snakke litt om, det er hvor mye kan du dele med andre på dialogkonferanser? Altså med andre bedrifter. Hvor mye tenker du at du kan dele på i disse 1-til-1-møtene? Altså der du jobber med kommunen 1-til-1, og de skal behandle fortrolig og som forretningshemmeligheter. Og husk på at det finnes unntak, men det er alltid sånn at det er leverandøren som skal ha rettighetene. Det finnes jo unntak til det også, men det hovedregelen er ofte at rettighetene ligger der. Sånn som det er i vanlige utviklingsprosjekter mellom offentlig og privat. Og kommer andre til å stjele løsningene mine. Så før vi tar en liten beinstrekk, fyller kaffekoppen, så vil jeg at dere setter dere sammen. Snu dere rundt og diskutere litt. Så da tenker jeg at fyrer vi løs, og da er vi kommet til del 2. Og da skal vi gå litt inn på dette med felles anskaffelser. Snakke litt om det først. Jeg var litt innom det før lunsj. Vi ser nå en dreining mot at flere og flere offentlige virksomheter går sammen om de store nasjonale utfordringene. Det er både innenfor klima og miljø, innenfor digitalisering og ikke minst innenfor helseområdet. Og hva er fellesanskaffelser? Jo, det handler om at når flere har samme behov, går sammen og utfordrer markedet for å få opp helt nye løsninger. Og gjerne en felles behovsklarering, avklaring, og ikke minst en felles dialog mot markedet. Og ikke minst, vi må ha et tydelig eierskap hos de offentlige virksomhetene som jobber med dette her. Og hvorfor i alle dager skal vi jobbe med dette? Jo, vi får større innovasjonshøyde. Grunntanken er at vi klarer å omstille Norge raskere. Vi får raskere næringsvekst ved at flere evner på en måte å kjøpe dette samtidig. Du får markedsmakten til å skalere opp nye løsninger og utvikle det. Og denne serieproduksjonen som er så viktig for dere bedrifter. Altså få salg nummer 2, 3 og 4. Og vi får flere i gang raskere. Altså Norge omstilles i høyere tempo. Og hva er det kommunene samarbeider om i såkalte fellesanskaffelser? Jo, de jobber sammen i behovsfasen. De sitter i interne møter, flere kommuner sammen, eller flere fylkeskommuner, og jobber sammen et felles behov. De kan samarbeide om organiseringer rundt dette. De kan bruke kompetansen. Kanskje en offentlig virksomhet er knallgod på innkjøp, mens en annen er knallgod på helsefag. Sammen blir de sterkere. De samarbeider ofte om dialog. Jeg nevnte dette med disse utslippsfri hurtigbåtene før lunsj. Der var det felles dialog mot markedet. Agder, som vi hørte om før lunsj, hadde felles dialog mot markedet. Noen av de også velger å anskaffe sammen. Altså de velger å skrive et felles anbudsdokument og anskaffe flere sammen. Det gjør jo at dere kan få en større kontrakt, men samtidig så må det balansere seg, som vi er inne om, mot det at det vil favorisere de store leverandørene. Så dette er en balansegang hele veien i markedet i forhold til hvilken tematikk. Så noen velger derfor å bruke den kunnskapen de får gjennom fellesprosess til å reise hjem og lage sitt eget anbud og lyse ut dette. Poenget her er at når dere først reiser inn i en markedsdialog, bruker tid og krefter, flybillett, så treffer dere flere samtidig. Det er hovedpoenget med dette. Et eksempel som er ganske ferskt, som er et såkalt innovasjonspartnerskap, er Bergen kommune. Her er det
25 kommuner og statlige aktører som samarbeider med Bergen rundt det å utvikle en smartere drift og forvaltning av byggene i Bergen. Og dette har den flotte titelen 1000 bygg, 10.000 muligheter. Og det handler om her, det er smart kontroll og overvåking av sensordata fra eksisterende bygg, økt arealutnyttelse og oversikt over faktisk bruk, og ikke minst automatisering og varsling. Dette er et av de prosjektene som vant hos Innovasjon Norge nå, og de har med seg 8 millioner kroner som nå skal brukes til dere leverandører for å utvikle nye løsninger. Men dessverre litt for sent for dere hvis ikke dere har sett dette før, for de driver i forhandlingene nå, i dag, om hvem som skal vinne, altså hvem og hvor mange som skal vinne, for å være med å utvikle dette her. Men det er et eksempel på en sånn fellesprosess der 25 offentlige aktører sammen er med Bergen i dette. Og da kan de andre aktørene gå hjem og anskaffe de løsningene som da utvikles til sine bygg. Litt om utvikling og virkemidler. Denne metodikken har jeg vært innom allerede. Beskriv oppgaven som løses, beskriv behovet som skal dekkes, inviter dere leverandører til dialog. Og så er det sånn at en offentlig oppdragsgiver har to mulige veier etter markedsdialogen. En vei handler om å gjøre en såkalt innovasjonsvennlig anskaffelse. Og 98-99% av alle innovative anskaffelser handler om innovasjonsvennlige anskaffelser. Det er jo der alle hverdagsinnovasjonene ligger, det er der de små forbedringene ligger, og det er der brorparten av deres anbud også kommer til å ligge. Ok? Så har vi dere den. Det er det aller, aller viktigste. Og da handler det om at den offentlige oppdragsgiveren tenker på mer enn bare pris, tilrettelegger for alternative tilbud, ikke har for harde kravspesifikasjoner hvis ikke de trenger det i forhold til dette med økonomisk soliditet, referanseprosjekter og så videre. Så her er det en stor verktøykasse, men det finnes også en annen verktøykasse som handler om det å anskaffe innovasjon. Og det er den vi skal dykke litt ned i nå og bruke litt tid på. Og der har vi disse ord og uttrykkene som er da såkalte prosedyrer for anskaffe innovasjon. Dette er mange nye ord, men det er ord som kommer til å bli mer og mer vanlige, og dere kommer til å høre mer og mer om det. Og som var inne på førlunch, det finnes sånne pengesekker knyttet til disse veiene her. Det er både plan- og designkonkurranser, som er de klassiske arkitektkonkurransene egentlig, som brukes på andre områder. Tradisjonelt har de kun blitt brukt på arkitekttjenester, men vi ser en dreining nå på at det brukes på andre områder for å skape innovasjon, og det er spennende. Og det kan det være dere blir involvert i, men det skal jeg ikke snakke noe mer om i dag. Så har vi de såkalte førkommersielle anskaffelsene, som forskningsrådet holder en spesiell hånd på. Det skal jeg snakke litt mer om. Innovasjonspartnerskap har Innovasjon Norge en spesiell hånd på. Det skal jeg snakke litt mer om. Mens konkurransepreget dialog er en spennende prosedyre, som jeg vet noen av dere har erfaring med. Kristiansand kommuneprosjektet Følunch var konkurransepreget dialog. Og det er også en prosedyre som er spennende for å anskaffe innovasjon. Da går vi på det såkalt innovasjonspartnerskapet. Det er en ny mulighet som kom med det nye regelverket for et par år siden. Det som er genialt med dette, er at du kan utvikle og kjøpe i samme kontrakten. Så enkelt fortalt, så etter behovskartlegging, dialog med markedet, så lyses det ut en konkurranse der det kåres en eller flere vinnere som går gjennom et utviklingsløp sammen med den offentlige oppdragsgiveren. 1, 2, 3, 4 eller 5 bedrifter eller konsortier som sammen utvikler gjennom en enkel ideutvikling først, så en prototyping, så en testing ute i felten eller på sykehjemmet eller hvor det måtte være, før du faktisk kan kjøpe det. Og dette er breaking news, for dette hadde vi ikke mulighet for mer enn 2 år siden. Dette er helt nytt. Utvikling og kjøp i en kontrakt. Og du kan kjøre flere parallelle utviklingsløp med avskaling underveis.
Og dette har vi nå 8 stykker i Norge som ruller og går, hvor Bergen var et av de som dere hørte om nå i sted. Et annet eksempel er Statens vegvesen. De er i akkurat i samme fase som Bergen kommune, så de forhandler nå med noen leverandører som ikke vi vet hvem er. De har vært igjennom en lang prosess med behovsjobbing, dialog, anbudskonkurranse. Og her vet vi at det er en del små og mellomstore bedrifter som er inne og forhandler. Dette går på tunnelsikkerhet. Og det handler om hvordan kan vi som bilister selvberge oss selv i en tunnel hvis det skjer en ulykke. Så det snevrer ganske inn. Det handler ikke om tunnelsikkerhet generelt, men det snevrer inn til hvordan kan jeg, hvis jeg havner ut i en ulykke eller brann i en tunnel, redde meg selv. Det er scopet. Så det snevrer ganske ned. Så det er et spennende innovasjonspartnerskap. Her skal de kåre flere vinnere som skal få lov å utvikle og teste ideer sammen med Statens vegvesen. Og så har vi førkommersielle anskaffelser, som er en tilsynelatende helt lik metodikk. Det er ikke lett å se forskjell på dette. Der har du den, og der har du den. Samme trekanten. Det som er hovedforskjellen her, er at du utvikler og tester et produkt til og med testserie 0, som det heter så fint. Du kan kjøre den første akseptansetesten, og den dagen det er gjort, så lukkes døra. Da er det skott, og da må enten oppdragsgiver velge å kjøre en ny anbudskonkurranse, eller ikke gjøre noen ting. Det er den ene forskjellen. Den andre hovedforskjellen er at dette er under det såkalte FoU-unntaket. Det betyr at den offentlige oppdragsgiver står mye friere, både til å rigge prosessen, og ikke minst å velge hvordan de skal gjennomføre dette her. De står friere i selve gjennomføringen. Så det er de to hovedforskjellene. Det ser veldig likt ut, og det er faktisk kan være vanskelig å vurdere om det skal være det eller det. Den diskusjonen skal vi ta senere, men det, når du har en idé, så kan det være vanskelig å uten erfaring skille om det passer å fordele det. Hovedforskjellen er dette med FoU-unntaket, som vi skal dykke litt mer ned i. Og når det gjelder dette med FoU-unntak og førkommersielle anskaffelser, så er det en hovedforskjell der om det er dere som leverandør som har en idé, eller om det er det offentlige oppdragsgiveren som har et uløst behov som de ønsker å løse. Er dere med på den forskjellen? Hvis dere har en god idé og kommer til det offentlige og ønsker å rigge et utviklingsprosjekt, så er det fullt mulig for det offentlige å rigge uten å kjøre en konkurranse. Husk på det. Og Innovasjon Norge har sagt det med en gang at over 80% av de såkalte innovasjonskontraktene som heter OFU-prosjekter før, det starter med at dere som bedrift har en god idé, kommer og banker på døra og rigger et utviklingsprosjekt direkte. Og det er fullt lovlig å gjøre, fullt mulig, og det rigges under det såkalte FoU-unntaket. Og den har dere enda. Så husk på det, 80% handler om det. Men så er det de 20% da, som er når det offentlige har et uløst behov. Det er det ikke de har noen leverandør som banker på døra. De har en samfunnsfloke. Da mener vi at det er fornuftig å rigge det på enten som et innovasjonspartnerskap eller som en førkommersiell anskaffelse. Så der har dere forskjellen. Var dere med på den? Så begge deler er veldig, veldig viktig. Men for oss, når vi er ute og rådgir disse offentlige oppdragsgiverne, så ligger forskjellen på der. Har du en leverandør som har banket på døra? Ja, gå til Innovasjon Norge. Rigg en innovasjonskontrakt. Eller gå til Forskningsrådet, søk på BIA eller Horizon. Men har det offentlige en stor udekt utfordring, eller et udekt behov, så er det mulig å rigge det på denne måten. Så det var et forskjell på å prøve å forklare dere litt ulike innganger, og så skal vi bruke litt mer tid på det nå etterpå. Jeg viser først et eksempel på en såkalt førkommersiell anskaffelse for å trekke det helt ned på bakken, bokstavelig talt, og under bakken. Dette er et av de mest spennende prosjektene jeg jobber med Oslo kommune. Jeg nevnte det så vidt i sted, NoDig. Hvordan tar jeg bruk oljeserviceteknologi? Knytter det inn til vann- og avløpssektoren?
Her hadde vi spennende dialoger og så videre. Gjennomført en førkommersiell anskaffelse. Et konsortie med Havle Water Technology sammen med Båsum Boring og Tekni i Vestfold som har utviklet da, dette her. Gå ned i boligblokka i byen og bore deg vertikalt inn til hovedvannledningen som ligger under veien. Og bytte ut denne vannledningen. Koble på uten å grave gata. Dette er fantastisk. Og dette reduserer kostnader med 40%, arbeidstimene med 40%, og ikke minst så ser vi et potensiale. Hvis alle landets kommuner tok dette i bruk, så er det 50 milliarder i potensielle besparelser for det offentlige. Så dette er et utrolig spennende prosjekt. Her kommer en egen foil om innovasjonskontrakter, som er veldig viktig. Og det er sånn at dere kan starte et utviklingsprosjekt direkte, uten at dette skal via en anbudsprosess. Og førkommersiell anskaffelse, det er metoden for å anskaffe forsknings- og utviklingstjenester i henhold til FoU-unntaket. Men det er sånn at etter at dere har vært igjennom en innovasjonskontrakt eller en førkommersiell anskaffelse, så må dette ut på nytt anbud igjen. Og det er den store bakdelen, altså dere kan få en lettere inngang inn, dere kan vinne en kontrakt eller rigge en utviklingskontrakt. Men når det er ferdig utviklet under FoU-unntaket, så må dette ut på anbud igjen. Og det kan være litt kjedelig selvfølgelig, for da har dere selvfølgelig lyst til å vinne og dere har utviklet og så videre, men sånn er reglene. Og dere vil selvfølgelig ha en stor fordel og ha gode muligheter til å vinne, for å si sånn. Det er noen logiske brister, for det at lov om offentlige anskaffelser er jo rigget på en sånn måte nettopp for å skape mest mulig konkurranse. Ikke sant? Og lov om offentlige anskaffelser, den er jo skapt, ikke sant, av EU og implementert i Norge, ikke sant? Og er skapt for, ikke sant, som er skapt for å rigge mest mulig konkurranse i Europa. Eller i verden, sånn i praksis. Og så klart så har du da andre hensyn som handler om næringspolitikk i Norge og næringsdepartementets interesser, kommunale moderniseringsdepartementets interesser som, og statsstøtteregelverket som Innovasjon Norge og Forskningsrådet koser seg med hver dag, som sier noe helt annet egentlig. Og så har du da anskaffsreglene opp mot statsstøttereglene og næringspolitiske hensyn som ikke går hånd i hanske for grunn. Dette her krasjer hele tiden, så dette er avveininger hele veien. Men det er klart det finnes en del muligheter for offentlige innkjøpere til å tilrettelegge for norsk næringsutvikling og vekst. Men det må ikke gå utover konkurransen, og det må stå i forhold til hvilken type konkurranse. Altså skal du bygge et bygg som skal være klimavennlig for eksempel, så ønsker mange å bruke en viss type materialer, og kanskje også lokale regionale leverandører. Og det er klart da må det kunne begrunnes i forhold til bygget. Skal du stille sånne krav? Så dette, ja, men det er veldig godt reflektert, for dette er problemstillinger som vi... Jeg kan ikke si jeg sover dårlig om natta over det, men dette henger ikke alltid sammen. Det er det som gjør det så spennende da. Spesielt når Innovasjon Norge og Forskningsrådet har kommet inn med nye virkemidler og testet litt inn i denne verden. Det er veldig bra. Ja. Det er jo kjempebra. Mm. Så, men her er det en del utfordringer, men det er veldig spennende. Ok. Vi har snakket litt om pengesekken, sparegrisen henger med oss fremdeles. Og det er klart, ofte så ser vi at utviklingsløp finansieres av det offentlige selv. Altså de går ikke via virkemiddelapparatet. Men det er klart vi har en del pengesekker, både Forskningsrådet og Innovasjon Norge. Vi var innom fylkesmannens skjønnsmidler. Vi har regionale forskningsfond, som vi vet mange benytter seg av. Miljødirektoratet har noe de kaller for klimasats. Så det finnes en god del pengesekker som kan brukes. Den siste bolken, det handler om hvordan komme i posisjon og noen nyttige tips for dere mot slutten. Hva sier de leverandørene som har deltatt i de innovative anskaffelser vi har jobbet med? Jo, dialogaktiviteten er nyttig, og de blir motivert til å innovere, altså 33% sier det. Og vi tenker at disse deltar 20 leverandører på dialog, og 6-7 av de reiser hjem og blir motivert til å innovere, så er det en kjempesuksess.
Det kan være vanskelig å forstå ny praksis, og hva er egentlig vår rolle? Mange føler nok at de gir mer enn de får tilbake. Og det er ressurskrevende å stille på mange like prosesser. Og kan vi bli flinkere til samordnet dialog? Og så vet vi via en spennende undersøkelse at de leverandørene der det blir stilt krav om innovative anskaffelser eller innovasjon i anbudene, de leverandørene som deltar der, de er mer innovative. Det er jo logisk. Men vi kaller det for seksgangeren. Altså der det stimuleres til innovasjon gjennom anbud, de leverandørene som leverer der, de er seks ganger så innovative som de som ikke gjør det. Sier Menon i en undersøkelse. Og så kommer det noen sånne Paul gjorde til slutt. Vi har noen eksempler her, noen som har kjenner disse. Eller kjente. Ja, det er klart, leverandører som ikke innoverer, de står i fare for å bli irrelevant. Og her har vi lånt, siden jeg bor i Bergen, som jeg bruker Norges Handelshøyskole, Tor Andreasen, som hadde dette på trykk i Aftenposten i 2014. Like relevant i dag. Hva kjennetegner, altså leverandører som ikke innoverer, står i fare for å bli irrelevant, og hva kjennetegner de? Jo, de slutter å lytte til markedet. De elsker sin egen teknologi. Tør ikke kannibalisere på egne produkter. Og skjønner ikke kundens behov. Og det er klart både Polaroid og Brodder og Kodak og Nokia, som de, altså det er jo kjente merkevarer fremdeles, men det er jo ikke så mye mobiltelefoner Nokia selger lenger, og Kodak har vel ikke så mange filmruller lenger. Og Brodder, de har jo printere da, men de hadde vel også skrivemaskiner, hadde ikke det? Det var vel det de var store på. Husker dere? Noen som husker de? Og Polaroid sammen med film og kamerarull. Og så tenker jeg at, hvis vi snur litt på det da, hva er det som kjennetegner de som ser dagens lys? Altså de som vokser fram, og som innoverer, skaper nye arbeidsplasser. Og vi tenker at det passer godt litt til deres rolle i innovative offentlige anskaffelser. Jo, dere lytter til og leser markedet. Dere setter dere godt inn i kundens behov. Så har vi dette å bygge faglig integritet, åpne for samhandling, og ikke minst dette med å styrke sin relasjonskompetanse. Det bringer meg over på det siste foilene her, for det at dette med relasjonskompetanse, det er i hvert fall det vi erfarer, det blir viktigere og viktigere. Det å være en samhandlingsaktør for det offentlige. Og hva kjennetegner en god relasjonsbygger? Ha et tydelig mål med kontaktarbeidet. Kjenne din faglige og personlige integritet. Unikt opptatt av å gjøre kontakten din god. Altså at du vet hva vil det offentlige, hva tror du de er på jakt etter. Fremheve betydningen for kontakten. Og jobbe med de riktige miljøene. Og ha en god strategi og plan og opptre troverdig. Ha den faglige integriteten og personlige her oppe som henger sammen med troverdigheten. Og det er vår erfaring av de leverandørene som evner å gjøre dette. Trond var litt inne på det. Altså, når er timingen for å gi de litt sånn krevende innspillene til kommunen? Og det er klart, her er det viktig å bruke sin relasjonskompetanse som dere har, til å finne timingen på når er det riktig å si fra. Noen nyttige tips til slutt, som kan være en slags sjekkliste. Hold deg orientert, skanne det som skjer på webben, Doffin, lille Doffin når det kommer, hjemmesider, Facebook. Hva er det når det skjer? Kom forberedt. Sørg for god kjennskap og forståelse av behovet. Gi innspill på hvordan din bedrift kan løse det behovet som det er invitert til dialog rundt. Ikke vær redd for å foreslå helt nye løsninger, men ha riktig timing. Bygg relasjoner med det offentlige, og ikke minst andre samarbeidspartnere. Spill kunden god og søk samarbeidspartnere, både offentlig og privat. Både det å kunne bygge konstellasjoner for å levere et spennende anbud sammen, men også bygge relasjoner mot det offentlige. Så,
Vi vet at stat og kommune kommer til å etterspørre nye løsninger fremover, så det opp til dere å være med på reisen. Vi anbefaler dere sterkt å se på det offentlige som viktig. Det offentlige kommer i større grad til å involvere dere i dialog, invitere dere med på ball, og vi håper dere blir med på reisen. Så grip muligheten. Takk for meg.